Ja, velkommen til en ny oppdatering om, skal vi si, vær- og føreforholdene i Mérida. Det er sånn litt lett skyet. Akkurat nok skyer til at det ikke blir noe særlig varmt. På annen side så skal vi ikke påstå at det er noe iskaldt heller da. Ja, trærne har for en stor del mistet bladene. Det ligger mye løv på bakken her, som dere ser. Ikke egentlig så mye å klage på været. Det er 0,0 sekundmeter. Så vindstyrken, det er bra for en som er lei av vinden på Vestlandet. Ove bor jo i San Miguel de Salinas, og der er det ofte litt vind. Men akkurat nå kom det et bittelite vindpust, men jeg vet ikke om det er nok til at det blir registrert på noe vindmåler noe sted. Men så står jeg jo på toppen av brua, og det er vel kanskje det med mest vindutsatte sted akkurat her da. Nei, det er på tide at disse trærne her får noe grønnfarge igjen. Men det ser nå faktisk ut som de har allerede begynt å spire de nye skuddene disse. Nei, vinter i Mérida og i Extremadura pleier ikke akkurat å være noe kalde og langvarige greier det da. Selv om sist vinter var noe ganske uvanlig kald og varte faktisk helt frem til første uke inn i juni. Da var i realiteten ingen vår i fjor. Været holder på å bli ganske sprøtt. Spøkefugler har sagt at de må aldri gå en dag uten at jeg har bilder av akvedukten på YouTube. Det er jo sagt som en spøk da. Men det er et veldig vakkert byggverk. Romersk byggverk. Over 2000 år gammelt. Og det er den romerske broen midt i bildet også da. Den minste av to romerske broer i Mérida. Nå står jeg ute på denne gamle romerske broen og filmer akvedukten. Etterpå nå, så tenkte jeg at vi skulle se dagens værblogg. Det er sikkert ikke så mange som har fått med seg den. Så får dere se været i San Miguel de Salinas. Og ikke minst været på Filippinene. Det er jo veldig spennende. Så det kommer straks. Nå, da blir altså dagens værrapport i reprise. Mitchie. Hey. Six in the morning. Facing east. Gonna be a lovely day, day as well. Everyone in the subtropic. Sånn ser det ut en times tid etter soloppgang. Folk bor i skogen, de fyrer bål for å holde moskitoen vekker. Det er fullt av røyken. Ja, riktig god onsdag og velkommen til kaffebloggen. Ja, jeg blir jo litt fristet av det været som er på Filippinen og de temperaturene. Her i Mérida har det kommet en skyer i dag, så det blir ikke noe varme uten sol. Jeg lurer på hvordan det står til hos Ove.
om han også plager skyer, eller om han får en fin dag med brukbare dagstemperaturer. Så vi setter over til San Miguel de Salinas. Ja, god morgen. Her er været fra San Miguel. Ja, denne morgenen her er litt grann togdis, men det forsvinner nå i løpet av noen minutter, tenker jeg. I dag blir det halvskyet, pent vær, så lett skyet, sånn som det er nå. Det kommer ligge på rundt 15-16 grader. Nattemperaturen ligger på 7, og vinden ikke mer enn rundt 3-4 meter i sekund. Så sånn blir onsdagen her i San Miguel. Ha en riktig god dag alle sammen. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Imagine there's no heaven, nothing to kill.